Sarah. Hey, Mia. This does me well, doesn't it? Yeah. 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 Tante. Tante, ja. En ved tante. Oi. Du blir ganske trøtt etter hvert. Du gjør det. Oi. Det var litt rare hjemme, men de var der, så løp de på terrassen der, og så var det sånn trappet de ned, liksom, og så videre for seg bortover, og det der at noe var fint. At det noe som heter høyde på selv. Ja, det jo litt vanskelig. Da gikk det på trynet, vet du. Ja, på trynet, ja. Rullet og går, ja. Du står så mye. Ja.